Oppgave 13. Gjør disse blandet tallene til uekte brøker. Bruk enten regne- eller tegnemetoden. Ja, regne- og tegnemetoden er tatt med i YouTube-kurset. 1 og 5 sjuedeler. Og regnemetoden den gikk ut på at du tar 1 ganger 7 pluss 5 her oppe. Og 7 under. 1 ganger 7 blir 7, pluss 3, 12, 7 deler. Tegnemetoden den går ut på å tegne her da 7 deler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da har vi en hel i 7 deler. Vi skal jo ha mer enn en hel. Vi skal jo ha nesten 2. Deler vi inn hver av de her, sånn at vi får 7 biter i hver. Og da fargelegger du alle her. Da har du fargelagt 1. Og så skal du fargelegge 5 til av de 7. 2, 3, 4, 5. Hvor mange har du da fargelagt til sammen? 7. 8, 9, 10, 11, 12 sjuedeler. Så her ved tegning så kan du da vise at 1 og 5 sjuedeler er det samme som 12 sjuedeler. B. Her står det 2 og 7 nederler. Samme metode. 2 ganger 9 pluss 7. Sjuedeler. 2 ganger 9 er 18, pluss 7 er 25, 25 sjuedeler. Nei, 25 nideler. Det skal være nideler her. Beklager. Så må vi da lage 3 hele som består av nideler, 3 hele rektangler. Nå skal vi da skravere 2 hele av disse rektanglene her, og så pluss 7 nideler i det siste. Her er tegnemetoden. Så vi skraverer først hele det her, og så hele det her. Så skal vi skravere 7 av de her. 2, 3, 4, 6 og 7. Og så teller vi hvor mange deler vi har skravert til sammen. Vi har 9, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Så det her er da det samme som 25 nideler. Så det viser at 25 nideler er det samme som 2 og 7 nideler. C. Der står det 4 og 2 femdeler. Regnemetoden er 4 ganger 5 pluss 2 femdeler. 4 ganger 5 er 20 pluss 2 er 22 femdeler. Her er det femdeler, så vi må ha rektangler som er 5 lang. 4, 5. Da har vi 1. Vi må ha til sammen 5 av dem, for det er mer enn 4. 2. 4. Og 5. Så deler vi det inn. Så vi får 5 deler. Og så skraverer vi da. Vi skal skravere de 4 første helt.
Og av den siste så skal vi skravere da to femdeler. Da kan man bare telle hvor mange deler man har skravert sammen. Vi har 5, 10, 15, 20, 21, 22. Så 22 femdeler er det samme som 4 og 2 femdeler. Så er det oppgave D. Der står det 3 og 5 seksdeler. Ja, da vet vi jo at 3 ganger 6 pluss 5 seksdeler. 3 ganger 6 er 18 pluss 5 er 23 seksdeler. Så det begynner å tegne rektangler som er 6 bortover. Dem skal vi ha 4 av. For det mer enn 3. Du kan jo velge, du kan bevise det enten på denne måten med å tegne, eller ved å regne ut med ganging. Så deler vi de rektanglene da i 6. De øverste tre skal skraveres fullt ut. På den siste skal 5 av de 6 graveres. Sånn. Så teller vi hvor mange vi har. Vi har 6, 12, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Så 23 seksdeler er da det samme som 3 hele og 5 seksdeler. Så er vi over på oppgave 14. Gjør om disse uekte brøkene til blandet tall. Bruk regne- eller tegnemetoden. Og det er da de her brøkene. Og det her viser jeg bare regnemetoden. 7 tredeler. Du må finne tallet som er litt mindre enn 7 som finnes i 3 gangen, og det er 6. Skriv det som 6 tredeler pluss 7 minus 6, det blir 1 tredel. Der kan da 6 delt på 3 blir 2 hele og 1 tredjedel. Sånn. B. 12 sjudeler. Ja, det er jo bare 7 som er mindre enn 12 i 7 gangen. Og 12 minus 7 det blir 5 sjudeler. Der er da 1 hel og 5 sjudeler. C. 5 todeler. 4 er det tallet som er litt mindre enn 5 som finnes i 2 ganger. 5 minus 4 blir 1. 2 del er 1,5. Og 2 del på 4 er jo 2. Og 1,5. Det er den, og så er det D. Der står det 14 nideler. Det er jo bare 9 som er litt mindre enn 14 som finnes i 9 gangen. 14 minus 9 blir 5 nideler. Der kan det da skrives som 1 hel og 5 nideler. Det var da løsningen på oppgave 13 og 14.